Jeg står inne for suppa, for det kan jeg... Breakfast dishes. Vi har pasta. Pasta kan vi prøve. Appetizers and... Couscous, ja. Ja, couscous. Yogurt dishes. Æsj, det dropper. Jeg tror vi dropper det her. Hva har du reitet der? Visken min fra. Spør, ja. Retten vi lager er for øvrig arabisk gryte. Den består av... Den består av lammekjøtt og en slags saus, eller... Ja. Ok, vi har hatt Tina halalkjøtt, som vi kjøpte på Asia 1000. Som du ser... Ser jeg ikke... Vi har tenkt å brune det nå, og jeg kan vise dere kjøttet nå også. Det er lammekjøtt. Halalkjøtt betyr ikke nødvendigvis at det er en type kjøtt. Halalkjøtt betyr at det er slaktet på en muslimsk måte. Så vi ser her er beistet. Yes, da skal vi lage saus. Vi begynner da først med å ha oppi en spiseskje med maisena og maisstivelse. Og så har vi oppi 2,5 dl med tyrkisk yoghurt. Neste vi skal ha oppi er en spiseskje med tomatpuré. Så har vi oppi hvitløken. Hvitløk er for øvrig en veldig sunn frukt eller grønnsak som er veldig bra for blodomløp og sånn. Nå skal vi ta oppi 1,5 spiseskje omtrent, olivenolje. Så mye. Litt mer. Der. Før vi tar omtrent en teskje med gurkemeie. Og en teskje med malt kanel. Og litt pepper. Og til slutt en teskje med salt og sukker. Det var ikke like fin. Hvor tar du ikke på den? Det begynner å bli fett varmt. Nei, men det begynner å bli veldig varmt. Bedre enn når... Nå er det hot her. Ho, ho! Oi, hallo! Ja, vi har nå brunet kjøttet på middels varme. Og det er viktig å passe på at man ikke har for sterk varme på, for... Det kan ødelegge kjøttet, og ja. Og etterpå så skal vi da ta, eller nå som vi er ferdig brunt kjøttet, skal vi ta og steke det i ildfast form i 1,5 timer. Hei, det her er det Anders lagde i sted, altså sausen. Det skal nå jeg legge over kjøttet. Ja, hallo. Den retten vi har laget nå kan du godt nyte med et godt glass rødvin. Eller en god kald kvalitetspils. Nei, Martin. Det kan du ikke. I islam så er det faktisk forbudt å drikke alkohol. Men du kan heller ut maten. Det er te. Det er jo veldig godt. Yes, nå er maten stått i 90 minutter, og den er klar til å